Norgesmesterskapet i poker og heads up er samtaletema, og heads up, det har vi kåret Norgesmester I helt siden 2009. Da var det Øyvind Larsen som vant. Han vant også et par år senere, samme øvelse. Men kan man vinne heads up og bli Norgesmester I 2023 med samme spillestil 14 år senere? Jeg vet hva, måtte jeg si ja, jeg. Ja, jeg også, vet du hva? Men da vi ferdig med dette programmet, og neste... Nei, nei men det, altså, det har jo vært en utvikling. Vi har jo, opp, de som følger oss på altså, sendingen og sånt, man har jo sett at det har vært en utvikling I Nordic Hold'em. Headset er jo igjen den pureste form, for altså, det en mot en, og det du må legge inn penger hver eneste hånd. Du må være aktiv. Dette her gjaldt jo tilbake... I 2009 også, det var samme greia, og så har jo dette med Solver og GTO kommet, vi har snakket mye om det. Men igjen, når, eller da Solverne kom, så var det jo liksom nesten litt sånn halleluja-stemning, og det var nesten sekter når det kom til dette med GTO, Sverre. Og så har det jo vist seg at man nødt til å spille exploitative også for å kunne lykkes. Heldigvis, takk for det, fordi at det ja, selv om vi har AI-er og tilsvarende som nå klarer å spille veldig, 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 veldig god heads-up-poker, sannsynligvis bedre enn noen mennesker noensinne kan være I stand til, så jo det også, den bruker også exploits I sin tilnærming, og lærer seg spillestiler og lærer seg former, og hvis man virkelig kan metan, hvis man vet hva som foregår, så det langt enklere å spille mot det, enn hvis man ikke kan den. Så for enhver aksjon I poker så finnes det en reaksjon. Og det som så deilig at god poker trumfer nesten alt. Enten du spiller 8 game, eller om du spiller hold'em, eller om du spiller heads up, eller om du spiller OMA. God poker står I fokus, og de psykologiske aspektene I poker så viktige å ta med seg fortsatt. Nå betyr ikke det at ikke GTO har noe for seg, for det god poker. Og det vel kanskje det vi nødt til å forklare litt forskjellen på seg. Ja, for enkelt forklart så det, altså GTO gjør at du blir, altså hvis du spiller perfekt, så blir du umulig å utnytte. Det umulig å exploite deg, ikke sant, som vi sier på godt norsk. Men det betyr ikke nødvendigvis at du vil klare å maksimere det du vinner I en hånd mot en gitt motstander. Der kan det være at det helt andre linjer enn det GTO-linjene at det andre linjer som optimale sånn, med tanke på å vinne mest I beskjed fanger. Så det litt komplisert, men allikevel veldig enkelt. Samtidig så det også så mange linjer man kan velge også I formen her. Altså klart at det, vet man hvor GTO ligger, så velger man andre linjer inn mot det type spillet. Man ville gjort det som trodde man spilte mot en filspiller da, I mye sterkere grad. Jeg tror det et tips til de som skal gå inn I en heads-up-turnering nå. Ikke prøv å emulere et spill som du ikke behersker. Spill det spillet som du selv føler at du best rustet for å kunne prestere med. Om det en poker som du ikke har lyst til å vise fram på et TV-bord og blir flau over og hva du skal være, glem det. Sett deg ned, spill ditt spill, spill det til det fulle. Det det du har den beste forutsetningen for å lykkes med. Hvis du skal bli en mer teknisk slepen pokerspiller og headsetspiller, da trener du, og det tusentals med timer som kreves for å bli en, det man kan kalle en perfekt GTO-spiller, som også I stand til å utnytte motstanders feil. Det jo trekk og mottrekk hele veien, ikke sant? Og det vil jo, det derfor ofte du ser heads-up-matcher, at spillere legger om taktikken, strategien litt underveis, og tilpasser seg motspiller, og så vil motspiller kanskje tilpasse seg igjen, og så blir det nødt til å, altså det hele tiden den der ta og føle litt på hvor står jeg, og hvor mye bedre eller dårligere motspiller enn det jeg. Og så må du finne en strategi ut fra det. Og så en argumentasjon som jeg I dette NM ikke vil høre fra noen av disse etablerte heads-up-spillerne. Hvis det en spiller som uten å dra ut hver eneste motstander klarer å spille seg til en kvartfinale, en semifinale eller tilsvarende, så han ikke en dårlig pokerspiller. Uansett hvilken stil han velger inn. Fordi at det litt for ofte så hører du I disse, kanskje blant de nest beste spillerne som har lest mye om GTO-konseptet, som kan kaste rundt seg med nærmest skjellsord på spillestilen til de som spiller alternativt. Resultater taler for seg selv, og vi har spillere som milevis unna Game Theory Optimal og det som skal være det best mulige spillet, og likevel kommer langt gang etter gang etter gang, og de rett og slett bare gode. Hva deg selv, fullt og helt? Nei, ikke. Ja, altså, hvis du skal spille heads up.
Det var det jeg plukket med meg fra det du sa, Sverre. Tusen takk for masse god informasjon, gutter. YouTube, Poker-NM, der ser du alt fra Heads Up i NM. Jo.